gi meg beskjed hvis det blir problemer, men Jarel Chat er på, så jeg tror ikke vi skal få noen problemer. Hvorfor ble det helt stille? Et eller annet som bare har skjedd. Hvordan har det skjedd? Det kan ikke bare bli stille. Ok. Blir lyden nå på telefonen? Ja. Nå er den på maks. Utropstegn GPS. Vi kjører til etter for jeg skal se litt på et eller annet før pizza-streamen. Så jeg vil bare se i sammenstillingen på hvordan det fungerer å streame i RL. Er det klart? Ølboks, jeg har 2 kroner i pant for dere som er i Gjerstad, så kan dere bli 2 kroner rikere. Og så er det hovedveien som begynner i denne rundkjøringen. Vi er ikke på veien. Her skal inn et vogntog til sin venstre side og hindre oss til å komme ut. Da må vi må teknisk sett ha hjelp, men nå kjekt. Og så skal han til, er det fergekøen? Vi kommer oss bare ikke ut. Kjøre til høyre er helt uaktuelt. Sikkert noen bak som tenker, ja, men her skal jeg prøve oss. Det skjer ikke på stream at jeg bare prøver meg, og det skjer ikke ellers. Vi må holde vi inn i vegs, eller så. Nei, nytter ikke. Har han telt 10 biler nå? Helvete, for en idiot bak meg. Hallo? Jeg får ikke lese navnet ditt nå. Det er så typisk våre biler her at de skal kjøre så veldig fort. Ja, men har han nå med til 10 biler? Ghost Radio står på. Hvis han virker. Han mann og dame i bil, det går like dårlig kvalen. Hvor Ghost-radioen henger seg opp. Men det skal ikke være bak meg lenge. Vi skal stå av og på Ghost-radio på et av busstoppet. Så må vi stoppe en plass vi kommer oss ut igjen. Utropstegn GPS, så kan du sjekke om den virker. TV-Sindre? Ja, stemmer det.
Utropstegn GPS. Nei, Ghostwall, hun har ikke hengt seg opp. Det var radioen her som er ekstremt dårlig. Jeg venter på DAB-adapteren, men nå har jeg kjøpt inn reservløsen. Utropstegn GPS, så ser du hvor jeg er på vei. Vi er på Europavei 134, på vei fra Akstad til Erpe. Fort. Den kommer fort også.